Dette ClockAid. ClockAid gir deg på en og samme tid informasjon om klokkeslett, dag, tid på døgnet, dato, årstid og til og med været. ClockAid minner deg på kommende møter og aktiviteter, alt til planlagt tid. Huskelapper som forsvinner og glemte avtaler som fører til skuffelser ikke lenger et problem. ClockAid minner deg på når du skal ta medisinen din, og når du skal få besøk. Bursdager blir ikke lenger glemt. Det enkelt å bruke ClockAid. Du legger bare inn ønsket informasjon, enten direkte eller via internett, på PC, Mac, nettbrett eller smarttelefon. ClockAid gir deg all informasjon til riktig tid, og en alarm gir deg påminnelser så ofte du synes nødvendig. Utseende og innstillinger kan endres etter din personlige smak. Velg mellom digital eller vanlig klokke, gjerne med eget bakgrunnsbilde. Alt kan justeres etter ditt ønske. ClockAid kan brukes med de aller fleste nettbrett, Apple eller Android. Andre brukere, familie, venner eller omsorgspersoner kan koble seg til din ClockAid. ClockAid hjelper deg å huske.